Hej alle sammen. I dag jeg skal litt forklare dere om det norske uttrykk. Jeg har to uttrykk, og jeg skal si til dere hva det betyr, også med eksempler. Det første uttrykket er å svelge kamel. Så det betyr, det er sånn egentlig, det er sånn at man godtar eller aksepterer av utgangspunkt ikke vilje. Du trenger ikke å godta, men det er situasjonen de tvinger deg til å akseptere. For eksempel i debatt for eksempel mellom de politikerne, spesielt den saken om Lofoten. Fordi noen politikerne de tenker sånn oljeboring eller til å sette sånn petroleumvirksomhet i Lofoten i Nord-Norge. Men noen av de politikerne, de andre partier også, de sa vi trenger ikke oljeboring, fordi de har skadelig for miljøet også. Men hvis de majoritet de er enige om oljeboring, så de som ikke, eller de som er uenige med den saken, de må svelge kamelen, fordi de har ingen alternativ. Så dette er sånn en eksempel om uttrykken å svelge kamel. Så det er noen situasjon, det er sånn utgangspunktet, men du godtar eller aksepterer uvilje. Så dette er en eksempel av å svelge kamel. på ትግርኛ ክርድአኩም ከምዚ ብደይድልየትካ ሳይትገብሮ ማለት እዩ እዚ ተቕበሎ ነገር ንኣብነት ፖለቲከኛታት ናይ ኖርዌይ ብዛዕባ ሉፎተን በሃል ቦታ ብሰሜን ማለት እዩ ሚልዮ ማለት እዩ ገሊኦም ፖለቲከኛታት እዚ መዳዲ ክፈሓር ኣለዎ ብሉ ገሊኦም ከዓ ኣይንደልን ብሉ ሕጅቶም ክፈሓር ኣለዎ ብሉ ንሕር በዚሖም እቶም ኣይንደልን ዝበሉ ስለ ተሳዕርበቲኦም እንታይ ኮን ማለት እዩ ከይፈተው ይቕበልዎ ነት ነገር ማለት ሕጂ ከይፈትካ ተቕበሎ ነገር ሲ ኦስቨልገ ካመል ይበሃል ማለት እዩ بتقرني بحسب بالهم قبل صخلنا. Detta är det första uttryck och det andra är att ha en knutte på tråden. Så det betyder det är sån när det är en knutte på tråden mellan någon är det konflikter med varandra. Det vis för exempel hon snakket ikke med han igår på skolen. Det kan være en knutte på tråden med disse to. Så det betyr, hvis det er noen konflikt mellom to personer, så vi kan bruke den uttrykken. Så det betyr konflikt. Og jeg merket, eller han merket, en knutte på tråden mellom Espen og Rune. Det betyr, jeg merket det er noen konflikt mellom de to. Kanskje de har noen uenighet med noen sak eller noen problemer. Så den uttrykken vi kan erstatte for konflikt. Så vi kan bruke også som uttrykk når vi snakker eller når vi skriver. Så dette er for i dag. Jeg har for den to uttrykkene, men neste gang jeg skal også samle forskjellige norske uttrykken og med beskrivelse også med eksempler, og jeg skal gi til dere, og dere også kan bruke også i hverdagslivet. Og i ትግርኛ እዚን ታያት ብለላ او ها en knutte på trådesኒ ሓደ ዝኾነ ከም ዝገመድ ተኣስረኸ ማለት እዩ ሕጂ ትርጉም እንታይ ጽልኢ ማለት እዩ ኣመንጎ ክልተ ሰባት ክኾን ከሎ ማለት እዩ ሕጂ ንኣብነት ይብላሉ hon snackat ikke med han igår på skolen det kan vara en knut på tråden med disse to ሕጂ እንታይ ዝኾነ በኣሰስኒ ኣሎ ማለት እዩ ሳሕጅስ ምስ እኽቲ ዛረብ ኣይደለይትን ኣብ ቤት ትምህርቲ ምክንያቱ እንታይ የርእየካ ዝኾነ ፀገም ወይ ከዓ ደይምርዳእ ኣሎ ማለት እዩ ባዕሲ ሕጂ እንታይ ንገልፆ እዚ ማለት እዩ ብኤንኩነተ ፖትሩደን እታ ሓንቲ ኤግዛምፕል ከዓ ያይ መርከት ኤንኩነተ ፖትሩደን ሜሎም ኤስፐን ኦሩነ ሕጂ እንታይ ኣሎ ተዓዚብ ኣለኹ ዝኾነ ፅልእ ከም ደሎ ኣብ መንጎ ኤስፐንን ኣብ መንጎ ሩነን ማለት እዩ እዚ ሕጂ ናይ ሎም መዓልቲ መደብና ማለት እየና ኣቕሪበልኩም ኣለኹ detta är för idag så i nästa video jag ska samla andra norska uttryck och så norsk grammatik och forskjellige andra informationer och jag ska dela det via YouTube och till de ska vi möta i den nästa video jag önskar er en välsignad och vacker dag till alla
نخلكم يمنيلكم مالتي بروح معلت خونلكم أبتقص الفيديو كسام رهب بستقع لمتنك أخلكم سبسكرايب أمقبار كم لايك كم شير أمقبار كاتحابونا alla der också pröva subscribe eller abonnera och så lik och så del. Subscribe, like och share också med deras vänner. Tusen tack för idag. نخلونك يمسكناكم بروح مع التكبرنا.